Alle vil ha med seg Sandnes Ulfs debut i Tippeligaen, og et tjåka fullt stadion får se et hjemmelag i fyr og flamme. Det er de rutinerte gjestene som ser ut som nykommere. Og du er igjen nå, alene med Jarstein 1-0! Tippeliga, scoring nummer 1 i Sandnes, skårer Sarji Londo! Ulf står høyt med sin bakre firer, det er offensivt, men ikke alltid like lurt. Henri Anier presenterer seg, skuddet via en forsvarer. Aksel Berger Sjølsvik sist på ballen. Det står 1-1 halvveis. 60 millioner skiller de to lags budsjetter for 2012. Sandnes Ulf bryr seg kun om siffrene i målprotokollen. Klinker den inn i taket! For en scoring av Ovestad! Fantastisk mål! 2-1 Sandnes Ulf! Det går mot en drømmedebut når den eldste vikingen spolerer hjemmefesten. Erik Nevland sørger for 2-2 og poengdeling i Norges ferskeste tippeligaby.